Dere er klare for å kjøre litt skeleton? Skeleton, ja. Ja. Hva vil det si? Det vil si å kjøre på en kjelke med hodet først, nedover i bana, i sånn ca. 90-100 km i timen. Dette her er da en skeleton. Dette er bak, dette er foran. Dere skal lime hodet den veien. Her har dere noen håndtak som dere skal holde fast i. Hvis du velter dette av brettet, ikke slipp brettet. Selv om du ligger på magen med liksom brettet, nei, du ligger på ryggen med brettet oppå, liksom, skal du bare tviholde. Ja, da skal du holde det fast. Men litt annet tilbake. Jeg kan vise deg. Legg deg på brettet. Jeg kommer til å skyve deg ut. Skal du holde deg fast? Du skal ha strake armer. Ja. Strake armer. Skuldrene skal alltid være i kontakt med brettet. Prøv å samle beina. Hodet fram. Og slapp av. Følg med kurva. La kurva gjøre jobben for deg. Ja, det er bare helt, helt en syk tanke at du skal ligge som en torpedo nedover her. Ja. Med pappen først, altså. OK, Lars. Du er førstemann ut. Vi er klar? Jeg er klar. Lykke til. Takk skal du ha. Det var iskald, han der. Slapp av. Skuldre ned. Holder du inntil? Ja. Kjør på. Jeg tar den der. Liten touch. Ha det, Lars! Går den av gårde allerede? Oi, oi, oi. Liten! Nå er det en god fart. 40-41. Nå er den inne i 13. kurven. Ja, nå, ja. Han har gjort et eller annet i bånd. Det er godt. Det er betryggende. Antakeligvis har han logget slik på eggstrekket. Jeg er glad jeg er ferdig!